til veggen. Vi må jo hjelpe ham. Han kan jo henge opp døde der borte. Det er jo fiender. De kan jo skyte på. Hva faen er du for et jævlig feil idiot da? Du går inn. Skal du stå her du da hvis det henger et menneske der borte? Stanne! Skipp meg! Du stanne! Stikk da!